Ok, jeg heter Eivind, og jeg er opptatt av CO2-fjerning. CO2-fjerning er rett og slett å fjerne CO2 som vi allerede har sluppet ut i atmosfæren. Det skal vi fortelle alt om i Klodebry. Det dreier seg blant annet om å støvsuge atmosfæren for klimagasser. Jeg tror den sitter, ja. Tror du? Kult.